snart på, og så har vi ikke noen... Lypsyl? Vi trenger lypsyl. Ja, jeg får se veska. Vi skal snart på selv. Ja, ok. Jeg skal skynde. Skal vi se da. Skal vi se. Det er litt mye rart, kan du bare holde... Ja, fortsatt litt da. Ja, ja, ja. Nei. Kjøss nå. Nei, trenger jo ikke det. Nei. Nei, er du her, eller? Det er lypsyl, eller? Det er ikke lypsyl, nei. Det er bare... Ja. Det er forrige hamster vårt, da. Skulle vi strengt ha tatt mye av det, men... Hva tæla, vet du, når du dør, altså? Nei, nei, det går fint, ja. Ja. Neida, det går bra. Ja, da. Vi ser denne, da. Nei, men... Ferdig, ja. Pussy. Finner du den litt syvende? Ja, jeg skal, se, jeg skal bare se bak her, og det kan være litt grann... Ja. Kunne du kanskje tatt og hjelpe meg med? Ja. Oi! Ja, nå fant jeg setene til karavellen! Det står på grønne skilter, skjønner du? Vi hadde tenkt oss å sette inn seter, og så la jeg dem bare på et lurt sted, da, vet du. Jeg har ikke sett dem på vesten, da, men. Nei. Nå kom den frem, vet du. Trenger ikke dem nå, da. Nei. Bare veldig hvor lang denne slangen var, da. Jeg ser der, ja. Sånn, ja. Skal vi... I all verden. Finner du den lypsylen? Jeg finner noe. Er dette en tobakk, eller? Nei, faen, nå lekker av den urna til mormor igjen, da. Ja, ja. Ja, her er det alt vi er, tror du. Som, for eksempel, kanskje... Det var lypsyl, ja. Lypsyl, ja. Det... Du vet jo, det har jeg ikke. Nei.